Ja, skal jeg ta og prate litt om litt fluer som jeg bruker. Jeg har jo noen favoritter som går igjen og har gått igjen nå siste året. Det kommer jo inn nye fluer i boksen min hvert år, og jeg liker å eksperimentere, og dem som har sett boksene mine vet at det er mye rart i disse boksene mine. Mye som jeg ikke vil vise dere, blant annet. Det er mye stygt, ass. Jeg skal ta og vise dere første med en gang. Ja, her er da en Green Monster Monkey. Jeg liker å bruke den når det er ganske mye vann. Så alt det heklet som er her i fronten, det har da UV-materiale i seg, så det lyser skikkelig opp. Jeg har hatt veldig gode opplevelser med den flua her når det er dårlig sikt i vattnet. Jeg liker å binde den opp da, med en veldig kort kropp, sånn at kroppen i seg selv er mye kortere enn det den geitehårhalen her på toppen da er. Så jeg binder den opp på ulike størrelser, sånn som ellers, og som dere vil se, så er den bindt opp da med både gult og grønt hekkel i front. Og så har jeg i kroppen, så har jeg brukt UV-tråd, skikkelig knallgrønn UV-tråd, og så har jeg bucktail for å stive opp litt, og relativt masse flash. Og det gjør denne flua til at jeg kan, ja, den lyser rett og slett skikkelig opp når elva er stor. Og jeg har den svarte vingen på toppen, som da er med på å lage en fantastisk bra silhuett. Og jeg har brukt denne her når flua egentlig nå i alle elvene jeg har fisket med hvor det er skjete vann. Da jeg kan fiske både på bunn og i overflata, og jeg ser at fisken, den er ganske på hugget på den flua her. Så det har blitt en flue som jeg bruker mer og mer av. Flue nummer 2, skal vi se, det er jo en flue som jeg binder opp i masse forskjellige varianter og størrelser. En av de sizen som jeg kanskje har fått mest på, det er den sizen her. Det er en rotenon, og jeg har fått vanvittig mye fisk på. Den, ja, det er en bombesikker flue. Jeg som regel brukte å fiske da med tungsteinhode, men jeg binder henne opp uten. Og jeg liker den godt når elva er sånn middels stor. Det er liksom da jeg synes det fungerer best. Så jeg synes den er rett og slett suveren på mange forhold. Jeg ser det er jo flere som bruker den flua her, og den er rett og slett bare veldig bra. Jeg liker da å ikke ha for blå hekkel. Jeg liker å ha litt sånn lyseblått. Jeg ser ofte så selger denne Kingfish blue hekkelgreier, og det synes jeg blir alt for knallblått. Jeg liker at det skal være mer lysere blåfarge. Jeg er ofte ikke så veldig glad i blått, men akkurat på den flua her så synes jeg det fungerer. Og derfor så er det den lyse, blå fargen jeg liker da. Jeg synes ikke det det er sikkert bare noe jeg selv føler på, men jeg liker bedre det nøytrale i den fargen her, i den flua her. Og så har du en røde button da helt i enden på flua. Og denne her liker jeg å bygge opp med egentlig en litt lengre overvinge da. Og ikke, ja, det er jo enkelte som binder den opp egentlig mer som en tempeldog, flue, men jeg liker denne her vingen på den, ja, jeg kan ha lengre size, men at jeg binder den opp med ofte geit på toppen da. Da skal jeg gå til neste flue. Jeg tror mange kanskje tenker hva flue jeg kommer opp med nå.
det da en Vimu. Det jo en Sunray-variant, jeg snakket om den tidligere. Og jeg fikk jo noen fantastiske, flotte fisker i år på den flua her, og jeg har fått det tidligere også. Det jeg har gjort i år, i forhold til fjor, det var at jeg har bindet dem opp på aluminiumstube, og ikke på ren plastikktube. Da går den fort litt dypere fra start. Den dupper litt, men jeg liker ofte å fiske den med ganske lang fortom nå i siste, og ikke veldig tungt, men ganske opp i overflata. Men at flua da skjærer seg litt ned, og varierer da vingelengden på den flua her også. Så jeg har den nesten opp i 20 cm og helt ned en 4-5. Så den bruker jeg på mange forskjellige forhold, men det spesielt på kveldinger, eller når elva litt sånn middels stor, og jeg føler at jeg har lyst på en Sunray-variant ned i elva, da setter jeg på det her, altså. Det sjeldent feil. Jeg har lagt inn litt flash på denne her da, og så ellers så ser jeg at hun lyser opp relativt bra denne her, så det en grønn UV-tråd som blir brukt her på underet, så gjør at til tross for at elva litt stor, så lyser hun opp ganske bra, altså. Så det bare å ta en UV-lommelykt, og da ser du hvor godt det bare skiner opp når du tar den lykta på. Så det nei, det bare å binde opp. Her var en bra flue, altså. Neste flua på lista, det jo mest sannsynlig kanskje, det jo en av mine favoritter, absolutt favoritter gjennom tidene, siden jeg startet å fiske. Det da en Blue Charm, og det fantastisk flue, det her altså. Det bare å søke opp. Jeg liker den ofte i små størrelser, og gitt med vanvittig mye fisk på lav vannføring. Det ikke mye som tar den flua her. Neste flue kanskje den flua har tatt omtrent like mye på, men det her fantastisk flue også. Så jeg binder opp på krokstørrelse 6 til 12, altså. Siste flua jeg skal vise i dag, som dere helt sikkert da har sett på noen av filmene mine, det en flue jeg har brukt vanvittig mye, spesielt i elver som litt mørkere substrat, bunnsubstrat, og det da en L-shrimp. Det i liten size, størrelse treble, størrelse 14 og 12. Jeg fikk min første storlaks på den flua her når jeg husker ikke hvor gammel jeg var, men det den flua der, den har vi fått mye fisk på. Men det jo små kroker, og spesielt litt tidlig på sesongen så har jeg mistet mye fisk på den, mens litt utpå, når fisken blir hardere i kjeven, så sitter det bra ofte på den kroken her, altså, og det veldig ofte så kan du få kontakt med storlaks på den flua her, til tross for at størrelsen liten. Men det et eller annet som trigger skikkelig laksen med den flua her. Så jeg har jo selv, jeg ser det jo mange som liker å fiske den flua her. Det mye større flua, versjon av den her. Men selv så har jeg aldri fått laks på større enn en treble størrelse 12. Så jeg har bare gitt det opp, og så gønner jeg på med ofte størrelse 14. Og det kan jeg bruke på i flommelve, litt mindre flommelve. Fått vanvittig mye fisk på den flua her, til tross for at det liten flue. Så, men jeg jo på lav vannføring, helt suveren flue, og til og med i klare, blanke elver, så den flua her tidvis vanvittig effektiv. Så
Så de 5 fluene jeg nå har tatt og vist dere, de dekker egentlig mye av fisket mitt. Og fordi her får jeg et utvalg der jeg fisker både fra veldig høy vannføring og dårlig sikt til klarere og klarere vann. Men så binder de opp i forskjellige størrelser også. Så jeg har et godt utvalg gjennom hele sesongen, sånn at jeg kan bytte mellom ulike varianter og så her. Så jeg fyller alltid opp et par bokser faktisk med disse her 5 fluen. Og så fyller jeg opp den boksen her, som jeg alltid har med meg. Og da har jeg alltid et par versjoner av de 5 fluene her. I tillegg så har jeg masse annet rart som er mer eksperimentelt. Og hvis jeg sliter av noen, eller at noe som blir ødelagt, så har jeg bokser med mye av disse her 5 fluene, så jeg kan bare fylle på. Og så, mens mer det eksperimentelle, der bytter jeg ut litt oftere og ser etter hver sesong, så er det alltid en del fluer som ryker ut av boksen da. Og det gjør at jeg ofte går bare med en flueboks på meg, men også jeg har ofte med meg en sekk eller har i bilen flere fluebokser med litt mer forskjellig da. Så det er min måte å organisere fluene og hvordan jeg ofte velger fluer da, ut ifra forhold. Og så nå i dag så har jeg da gått med en Blue Charm, en litt på størrelse 6, litt langt skaft på, og kommer nok til å gå over på en Vimu nå snart. Jeg har bare gått en runde her i dag, og skal ta og gå over nå snart, for nå går sola om ikke veldig lenge. Så da satser jeg på at det kanskje sett at det har stått en fisk uti her. Så med en Vimu, og så HR3, litt langt kast, lang fortom, la det synke litt, og så begynne å dra inn. Da får vi se. Kanskje. Det er det laksefiske er. Du må bare være der, og plutselig så biter den.